Hei, jeg heter Inge Alexander Estvang. Jeg leder i Fri Foreningen for kjønns- og seksualitetsmangfold. Pride-sesongen 2023 står for døra, og som vanlig så er det Vinterpride på Lillehammer som er først ut. 21. til 26. februar så er det igjen på tide å fargelegge Vinterpride-byen Lillehammer i regnbuens farger, og jeg håper at du tar turen for å møte oss og være med på å feire mangfold, feire inkluderinga. Happy Pride!